Helene og Julies videoblogg! Det var synka! Vi må ta hele gangen til. Ok. Nei, det fikser jeg. Det ikke noe stress. Jeg bare sender over til... Det er deilig at du sovnet bilen, for da fikk jeg litt peace and quiet. Her er det viktigste stoppet, Julie. Ja. Hva skal vi nå? Vi skal ha mat, selvfølgelig. Mat er det viktigste mat som finnes. Mat er grunnen til elever. Ok. Ta Julie. Siska. Er du fornøyd med nøtter nå? Ja, skal jeg få... ikke del med deg. Nei, du skal ikke det. Siska så fikk jeg 3 nøtter, så nå kjøper jeg mine egne. Jeg tror det er lurt. Ja. For dere som lurer, så er Julie veldig kresen på nøttene sine. Du hørte speil ut. Fått med oss nå da. Salat, skyr, nøtter, Pepsi Max, selvfølgelig. Hva mer? Banan? Banan. Ja. Sett opp her nå. Skal jeg hoppe ned ballen min? Ja, men den ballen er jo så ustabil. Og derfor vi kan hoppe og kjøre av veien til skolen. Hva? Hvor kresen er du på nøtten dine? Jeg er ganske kresen på nøtten mine, ja. Egentlig. Jeg liker å smake på litt forskjellig, men så er jeg veldig kresen da. Nei, den ballen, du skulle kunne hver gang synke så veldig opp. Så vi kan spre beina med, så det er litt kjekt. Mye bedre med den som sprøy var. Ja. Det er de som bare velter over til siden. Ja. Så bare få samlet beina litt. Bare spred opp, liksom. Ja, en god blanding. Det er viktig. Det var første pitstop. Nå er det mat. Nei, ja, har du spist? Ja, du har spist allerede. Jeg må spise mat da. Ja. Jeg tror jeg har misforstått de greiene med vegetarsalat da. Ja, det var det. Må fylle på med litt kylling, så blir det bra. Velkommen til Rage og Raffos videoblogg! Det var bra. Ja, det var bra. Klart det. Ja. Shape of Weekend. Da er vi på vei til Shape of Weekend, ja. Part 2. Part 2. Take 2. Take 2. Ja, hva er forventningene for Shape of Weekend? Nei, det må jo bli like bra som i fjor, hvis ikke bedre. Så har vi jo droppet danseteknikk i år. Det tror jeg også vi har gjort hele stemningen. Det kommer til å gjøre helt annet. Jeg hadde seriøst strekk etter januar. Jeg fikk strekk i hofta på den første dansetimen, liksom. Og den strekken forsvant i januar. Ja. Det er ikke tull engang. Så starter vi med Tabata. Ja. Hva tror du om det? Var det Tabata vi gikk glipp av i fjor? Fordi det var, vi sov? Det var Tabata vi gikk glipp av i fjor, ja. Fordi vi sov? Fordi vi hadde det veldig gode og gøy på rørlandskvelden. Vi var tilbake på hotellrommet klokka 6:30. Ja. Ja. Og så var det trening klokka 10. Da sov jeg. Da var jeg i dype drømmer. Da sov du godt. Fullstendig påkledd. Med skoa på. Ja, du hadde skjønt det dratt halvveis opp over rumpa. Men... ja, men jeg hadde det rundt meg. Jeg hadde det. Jeg hadde det. Jeg kan få noe stress. Ja, men i hvert fall vi har tabata da tidlig på lørdagsmorgen. Ja, og så skulle vi egentlig på kardiosirkel. Så klarte Fo der å melde seg. Ja, for jeg ville egentlig på noe annet, men det var venteliste på alt sammen. Jeg sa jo det. Ja da, ja. Men jeg må prøve likevel. Jeg er på venteliste på Powerslide. Er vi på venteliste på? Jeg håper jo at vi kommer på Powerslide. Ja, det håper virkelig jeg også. Hvis ikke så tenkte vi at vi skulle hoppe i bassenget, fordi det er ikke noe svømmetime i år, og det synes vi var veldig gøy i fjor. Ja. Og så etter lunsj så har vi, hva da? Er det da det er yoga? Ja, da har vi yoga, faktisk. Og så er det den fellesøkta igjen. Som vi naila sist gang. Det er få som er så dårlige til sånne trinn og sånne koordinasjonsgreier som det vi gjør. Ja, det er helt krise. Det er faktisk krise. Kjører vi riktig nå? Ja, jeg tror det. Sånn, ja. Ja. Og så er det den fellesøkta, og så er det jo middag. Ja. Og Julie synes timeplanen i år er veldig tett, da, fordi det er lunsj mellom 12 og 14. Og så er det ikke middag før klokka 8. Så planen er jo skal slanke oss i mellomtiden. Mellom 12 og 8 skal de slanke oss. Jeg skjønner jo strategien da. Ja. Det er shape up, så vi skal jo liksom bli ekstra stramme i magen. Men det mellom, de ikke har tenkt på er jo det at det er en butikk like nærheten, så da må vi jo gå opp dit da, antageligvis. Vi må gå dit også for å bli ekstra stramme da. Ja, ja, selvfølgelig. Okay. Jeg satser på å være størrelse 38, ja, og setter den her. Ja. Skal faen meg bare mangle. Ja da. Vi er sykelig stramme i skinka vi på søndag. Også på søndag så har vi jo 2 timer da også, faktisk. Eller, jo, vi har 2 timer. Du har styrke, eller strength band, eller ja, styrke med strikk. Ja, boksing. Ja. Og så har vi en felles til, hva var det? Body art, ja. Den må vi ikke sove oss i fra, altså. Jeg har et veldig artig forslag. Oi. Kan du alle fulles body art? Om jeg kan alle fulles body art? Ja. Ja, det kan jeg. Da kan du synge den, så kan jeg synge andre steder. Har
har du en annen versjon av alle fugler som jeg ikke har hørt før? Nei da, men du må bare holde deg til din tone. Alle fugler som alle fugler som alle fugler kommer nå tilbake. Du må fokusere på din tone. Jeg skal prøve. Ja. Det ikke greit. Ja, jeg har mye svett i ryggen. Her kan du ta av setet. Ja, bare ta av det. Vær så god. Hvor den nå? Ja, det vet jeg. Det på siden etter. Hvor skal vi gå? Rundt? Mot Bergen, ikke det? Over rundt? Nei. Via Fagernes. Nei, tar du nesten siden der. Vi tar en runde til. Nå, ut her, tror jeg. Nei, da vi kom fra. Vi tar en runde til, det går bra. Ja, vi... Der borte. Der borte, ok. Ja. Ja, Bergen med Gol, vet du. Ja, greit. Nailed it. Julie er jo da litt tett da, fordi at hun har klart å gjøre sukkerstopp. Ja, sukkerstopp. Når vi skal på skjermpikken. Så det blir ikke noe kake på meg, men da kan jeg spise desto mer da. Billestukken min, den er laget av stål. Ja. Det går veldig bra. Ja, det er det. Jeg er ikke så glad i kake, så det går egentlig greit. Jeg er veldig glad i kake, ja. Men det går fint å lykke om. Ja. Samtidig. Ok, 1, 2, 3. Peace. Peace out. Sorry. Det som driver oss sammen, vi trenger ikke alltid push og styr på påstånd. Vi kan flytte på påstånd. Kom, ta hele den da. Er du klar? Ja. Her er det styrke. Yes, der er time nummer to. Hva var du med? Utrettet, ja, så det... Hva var du med på først? Vektvest. Det var gøy. Jeg skal aldri gå 10 kilo. 3, 4. Du vinner den konkurransen du, Julie. Selvfølgelig. 8, 9. Kjempebra! 18, 19, 20! Smerte er bare illusjon. Smerte i knea, ikke illusjon. Det er den som sitter lengst i hockey får velge seg strikk. Julie har konkurranseinstinkt til 1000. Jeg tror vi har fått svitte. Selvfølgelig har vi det, hva tror du? Når dragen og Rafos kommer, så er det bare svitte som er bra nok, altså. For å se svitta vår? Ja. Ja, lukk opp det. Fy faen! Å, vi skal spune i kveld, Julie! Gleder du deg? Mm-hmm. Jeg tar vev og sofa. Å, var det ikke du som sa at du ville ha balkong? Det fikk vi. Nei. Jo. Det var det du ville ha. Du ville jo ha balkong. Nå har du det. Ah, her kan vi ha forspill, var det første Julie sa. Er du klar for boblebad i kveld? Fy søren. Det er innenfor. Ah, det er så innenfor. Vi fortjener det. Kan du starte med å fortelle hvordan det går med rumpelåret? Rumpelåret har aldri hørt det i ordet før. Nå er vondet. Jo, men det er liksom sånn innsiden av låret med litt høyere opp. Ja, inne mellom rumpa. Det er jo i rumpa, det da. Nesten i rumpesprekken, liksom. Det området du sitter på når du sitter på en spinningsykkel. Ja, den er større. For å si, hva var det jeg kalt? Bekken mellom rumpa, kalt jeg det. Bekken mellom rumpa. Ja, det var mye bedre. Det ble sår i bekken mellom rumpa når jeg drev å sykle. Liksom. Mye bedre. Absolutt. Det er jo sånn jeg syklet til jobb forrige uke, og det har jeg ikke gjort på lenge. Så når du setter deg da på sykkelen dagen etterpå du har syklet en gang, så føler du at sykkelsetet fortsatt er i rumpa når du setter deg på sykkelen? Ja. Vi har fått svitte. Av alle ting? I 4. etasje. Med balkong og utsikt. Og fint bad. Og boblebad. Og det er jo bare 3 senger her, så det er egentlig bare ment for 3 personer. Ja. Og vi er jo 2. Vi er egentlig som... Hva er det vi sa i sted? 8 personer. Ja. Vi tar egentlig plassen til 8 personer. Ja. Det er jo tauslag. Mm. Og så var det utfall med rotasjon, og så var det slam med ball, medisinball, stor medisinball, opp over hodet og kast i bakken. Og så var det push-up, og så var det enarms knebøy med kettlebell. Det hørtes litt rart ut.
Ja, det høres veldig rart ut. En armskrem. Men du vet, de ville så pete seg ikke å finne på litt nye øvelser. Det var et overhead squat med en arm. Ja, takk, det var det jeg skulle gjøre. Det var det en arm. En armskrem med kettmellere, det det nyeste kule nå. Så veldig fornøyd. Og så har vi tatt kvelden egentlig og lagt oss med dynene på sånn. Så har vi gjort det ene om at vi har sett på Åmot og Hus, og Helene, hun ble i tvil om... hun sier til meg, Lasse, Åmot, hva heter den andre? Han heter da ikke Lasse Åmot, han heter Lasse Hus. Han andre heter Tor André. Åmot. Åmot. Tor André? Nei, det ikke det, vet du. Hvor lager du på meg? Det ikke Tor André? Jeg vet ikke. Tor André? Nei, så vi skal gjøre en narr av meg, liksom, og så vet du ikke før! Men jeg visste at ikke Lasse heter Åmot, det visste jeg. Vi er liksom like dumme begge to, det er bare det å si. Du er blond, og jeg er kinderegg. Kjetil André! Snakk om å bombe selv, da! I faen! Jeg hadde jo bare riktig navn med feil etter, da! Kjetil André Åmot og Lasse Hus. Da vet vi det. Og det var en annen enn også som var der. Ja. Hva er det han heter? Nei, vi bøkker. Han som ror. Ikke sånn, for guds skyld. Han ror sånn. Du søker på da han som ror. Han som er veldig god i roing. Høy fyr som ror. Søker du på det? Jeg husker jo ikke noe mer. Olav Tufte. Der har vi det, vet du. Nå... Ta det i kveld. Jeg orker ikke, men vi er så trøtte. Lader opp til bare. Ja, god morgen, Helene. God morgen. Er vi klar for en ny dag? Nei. Ikke? Vi har sovet ni, vi har sovet ni og en halv time. Du har sovet ni og en halv time. Neida, det blir bra. Jeg tar matta snart, så det må bare bli bra. Ja. Hvis ikke du drikker kaffen din, så er ikke du til å ha med å gjøre egentlig. Sant, yes, gleder du deg til Tabata? Ja, det blir deilig det. Deilig at vi skal være inne i stedet for ute. Ja, egentlig. Så ikke veldig gira på det. Ja, men sola får plant litt. Den kommer da. Ja, den gjør det. Sol i det hjertet. Ja. Hva sier du, Lene? Sliten? Fy faen så gøy. Ja. Fy faen så gøy. Første time på spinning også. Du er helt rå. Ja, det er det jeg mener. Vi tar det vi får i dag. Så det er din skyld at hun har vondt i rumpa? Det er jo litt sketchy. Men det kan ikke gå litt nærmere på meg. Nei. Skittende detaljer. Ok, takk for treninga. Bra jobba. Jeg ser det. Jeg driter seg kjørt. Nå blir det bra med vann-aerobikk. Vi er klare. Det er vi, vet du. Vann-aerobikk, Dis. Det er bra. Hva synes du om trinna da? Var det vanskelig å få til? Vi var ikke en av de valgte, så var det jo det. Ja, vi var litt sånn, vi var egentlig litt for mye, var vi ikke det? Ja, litt for mange folk kanskje. Vi sneik oss med, så da fikk vi ikke stå plass, vi måtte stå og ta trinna i løse luft da. Ta skylda for deg selv om vi stedet. Ja, ja. Men kjempemoro, veldig deilig å være i vannet. Ja. Da den tar vannet i timen, for å si det sånn. Ja. Men sve. Ja, ja, men det var digg. Veldig deilig. Nok en gang så ble maten borte før vi rakk å ta bildet. Gikk dere å spise maten og ta bilder? Ja, nå skal vi bare få fokus her, sånn ja. Vanlige folk synes i hvert fall at det er viktig. Ja, ikke sant. Vi får late som vi ikke er bloggere i den her. Vi gjør en litt dårlig bloggejobb når vi spiser opp maten før vi tar bilder, men sånn er det. Det var jo... Men nå hadde vi en ganske heftig tabata-økt, og så har vi hatt sømming. Så det sier jo seg selv at vi måtte ha mat. Ja, vi hadde en kyllingfilet her. Hadde litt mer pasta. Og litt mer kottfris. Litt. Så det er borte. Det blir bra. Ordner seg. Yes. Ordnings. Peace out. Peace out. Jeg klarte det ikke. Svaret. Du er ikke kul, altså.
Fokus, fokus, fokus. Der, ja. God morgen. Du sliten? Vi danser så mye hele natten, liksom, så jeg helt jeg våkner igjen. Vi danset faktisk til halv tre. Gjorde vi faktisk? Ja. Da var det stopp på musikken. Da var det stopp på musikken. Ja, da slutta musikken. Hva var det for noe? Nei, det for dårlig. Vi bare stod der ute og bare... Ja, hva gjør vi nå, liksom? Hva gjør vi nå? Da var det bare å gå opp i snitt av oss. Ja. Og fortsette. Ja. En halvtime til før vi går av. Ja. Så nå skal vi spise frokost. Ja. Hva sier du? Hadde vi det gøy i går? Jeg hadde veldig moro i går. Du hadde det? Ja. Ja, det bra. Dansa, så svekket og sinte. Bokstavlig talt, for å si sånn. Det var her. Ikke bare det, men det var jo helt vått på ryggen. Ja, helt vått på Det var veldig gøy. Deilig. Ja. Trenger det etter den her, ja. Jeg trenger det etter den her, ja, med trening, så trenger vi liksom svette litt mer. Ja. Ja, viktig å få svette ut litt. Etter mange liter her nå. Så nå skal vi kose oss med hotellfrokost. Og kaffe. Og noen smoothie-greier. Og så skal vi nyte resten av Shape of the Week. Alright, siste stopp, det body art. Yes. Før det hjemreise. Før hjemreise. Her det balanse og styrke og tøying. Tøying, ja. Ja, i en herlig balanse. Det blir fint sånn siste time før vi skal hvile hjemover. Ja. Ja. Yay! Klar på siste time? Er vi klar på sjansen? Ja, peace out. Vi må ta det fra riktig retning herfra. Okay. Peace out. Sånn. Yes. Ganske mye. Fotoboks. Har du vanskelig med fotoboks? Det også. Veldig vanskelig med fotoboks. Det lyste rødt. Ja, men det ble ikke tatt, så blinker det. Det gjør det. Ja, det gjør det. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jævn som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jævn som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jævn som sa koko. Nei! Ja, men jeg sang riktig nå. Nei. Nå, jo. Nei, du begynte å synge min tekst igjen. Vi har det på film. En gang til. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jævn som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jævn som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Ja, men jeg har en annen versjon. Jeg synger ikke koko-koko-koko. Hva er problemet med deg? Jeg synger ikke koko-koko-koko. Derfor jeg blir forvirret. Du kan ikke synge en annen versjon enn deg. Nei, ok, da vi tar din versjon da. Koko-koko-koko. Faen, altså. En gang til. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jøk som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en jøk som sa koko. Jeg gikk en tur på stien og hørte skogens ro. Da hørte jeg fra stien en jøk som sa koko. Koko. Jeg gikk en tur på stien. Men hva med den der kvalen fader Jakob da? Å gud. Du var... Det er jo veldig gøy. Det drittleien syngingen din. Det skaper litt samhold da, tenk sånn. Det veldig kult. Ja. Men skal vi prøve en annen ting da? Du vil lage en historie hvis jeg andre hvert ord. Andre hvert ord blir litt slitsomt, eller? Nei da. Andre setning. Det var en gang en mann som bodde i Hardangerfjord. Han hadde en sau. Og en hest var veldig atletisk. Gud. Han ville ikke selge hesten. Han visste, men den ble veldig døll. Å Gud, jeg skal begynne på nytt. Ja, vi begynner på nytt. Helene er veldig kul og også. Og fantastisk. Og
bra. Ja, punktum. Julie veldig artig og ekstraordinær. Men nå vil du ha slutt på det positive. Oi, så der borti. Jeg tror vi skal ta en kamera her. Ja. Alright, da vi veis ende. Helga slutt. Da må vi takke for oss. Vi har hatt en veldig bra helg. Håper at dere har likt å følge med oss. Yay! Både på videoblogg og på Snapchat. Vi har hatt det gøy på Snapchat. Ja. Vi har hatt det gøy. Ja. Vi har hatt det generelt veldig gøy. Ja. Nå det biltur igjen. Ja. Road trip! Woohoo! Det blir bra. Ja, det blir det. Nå må vi bare få sjekka ut først. Peace!